konflikt. Hva så med innvandrere og kriminalitet, som et mye omtalt emne i den norske debatten? Vi hører jo stadig vekk på den ene siden forskere som sier at innvandrere er overrepresentert blant folk som ikke gjør noe galt, innvandrere blir ofte tauet inn av politiet, altså ting som på en måte skulle tyde på at dette ikke noe stort problem. På den andre siden så hører vi ofte tabloidene komme med sine spissformulerte forsider. Sjokktall om voldtekter i Oslo, nesten alle overfallsvoldtekter begått av ikke-vestlige menn. En av fire drapsmenn i Norge i 2000-2005 hadde innvandrerbakgrunn, og så videre. Og hva egentlig sannheten om dette? Sannheten at begge fløyer har helt rett i dette spørsmålet. Og la meg forklare det. Poenget at innvandrere grovt overrepresentert blant folk som aldri gjør noe galt. Altså, vi som sitter i rommet de fleste av oss i hvert fall, har begått atskillig mer småkriminalitet av ulike, fra å urinere på offentlig sted til å stjele en moped i fylla når du tenåring, enn en jevn pakistansk jente som sitter hjemme hos foreldrene sine og gjør leksene og skal inn på medisinstudiet. Så med andre ord, innvandrere sterkt overrepresentert blant folk som aldri gjør noe galt. Samtidig så de også overrepresentert blant de som gjør den groveste kriminaliteten. La meg forklare dette. I en undersøkelse som kom i 2002, som heter Ung i Norge, så ble norske ungdommers holdninger kartlagt. Her skulle blant annet norske ungdommer med både minoritet og majoritetsbakgrunn rangere ulike subkulturer på en skala fra 1 til 10. Mer poeng, dess mer de liker subkulturen. Og da kom noen interessante bilder til syne. For eksempel, innvandrerungdom og andre vurderte følgende grupper likt. Fotballsupportere, jenter med silikonpupper, kvinnesaksjenter, nynazister. I fallende rekkefølge. De likte med andre ord fotballsupportere godt, og nynazister dårlig. Og jenter med silikonpupper sånn halvveis bra. Så, norsk ungdom hadde en tendens til å arrangere følgende grupper høyere. Idrettsungdom, homofile ungdommer, våpeninteressert ungdom, motorsykkelungdom. Hva ser vi her? Jo, vi ser det kanskje mer interessante her at de norske ungdommene tenderer mot å arrangere homofile ungdom høyere, som kanskje speiler en slags motvilje mot homofili i visse innvandrerkulturer. Det tror jeg det grunn til å anta. Men likevel, utover det, så ser vi først og fremst at det de litt mer, de på kanten av loven, de våpeninteresserte, motorsykkelungdommene, det liker de norske ungdommene bedre enn innvandrerungdommene. Hva så med innvandrerungdommene? Hva slags gruppe var det de likte best? Jo, for eksempel, ungdom som strever hardt for å få gode karakterer på skolen, kristne ungdommer og kroppsbyggere. Jeg vet ikke hvordan jeg skal tolke det siste, men nettopp det at de liker, altså det man ser her er jo nettopp det at det store majoriteten av innvandrerungdom liker bedre ungdom som strever hardt for å få gode karakterer på skolen, som oppfører seg pent, som oppfører seg skikkelig, i større grad enn de norske ungdommene som tenderer mot å operere litt mer på kanten av loven. Og dette må jo kalles oppløftende, fordi en av lærdommene fra USA er jo nettopp det at der har du fått et slags moralsk skille mellom gangsters fra den indre bykjernen og de lovlydige på den andre siden. Det betyr i praksis at svarte, marginaliserte amerikanere bosatt i indre byområder har et helt annet verdisett enn andre amerikanere. De liker andre filmer, andre tv-serier. De har en helt annen moralsk oppfatning. Og det oppløftende i Norge at til tross for mange advarsler om at europeiske innvandrere, og da særlig muslimer, er ferdig med å bli en slags ny underklasse av de svarte amerikanere, så stemmer rett og slett ikke det. Og det svært oppløftende. Men hvor kommer det ekstreme inn her? Vel, jeg nevnte så vidt det at innvandrerne er både overrepresentert blant dem som aldri gjør noe galt, men også blant dem som begår den grove kriminaliteten. For det nemlig slik at parallelt med at de aller fleste innvandrerungdommer i Norge og andre steder oppfører seg skikkelig, ønsker et godt og trygt liv, så det en liten minoritet som begår kriminalitet. Og de begår mer og grovere kriminalitet enn andre på sin egen alder. Kriminalforebyggende råd har sagt i klartekst. For alvorlige kriminelle forhold som tyveri for mer enn 1000 kroner, vold og slåsskamp med våpen, gutter med innvandrerbakgrunn overrepresentert i forhold til etnisk norsk ungdom.
Skillet blir tydeligst hos andre generasjons innvandrergutter, som oftest oppgir å ha begått alvorlig kriminalitet. Forskjellene er spesielt store når det gjelder vold. Dette understrekes av andre undersøkelser som er gjort, som blant annet viser overrepresentasjonen innen vold og stedlighet, og altså, overvalgsvoldtekter, drap og så videre. Og det er klart at bildet er med andre ord svært komplisert. Vi ser akkurat det samme mønster i skolen. Vi ser at innvandrere faktisk er overrepresentert innen mange prestisjespurte studier. Altså jeg tror 10% av alle medisinstudentene ved Universitetet i Oslo nå har pakistansk bakgrunn. De utgjør ikke så mange prosent av befolkningen som helhet. Samtidig så ser vi også at personer med innvandrerbakgrunn er overrepresentert blant de som ikke fullfører skolen. Og det er nettopp det bildet her jeg prøver å mane fram på mange måter her, nemlig det at det beste blir bedre, og det verste blir verre. Men hvis vi går litt tilbake til kriminaliteten og ser på dette, hva slags fremtid kan vi forvente oss som en følge av dette her? For det er mye oppløftende med det, men det er også mange problemer. Og til nå så har jo Norge vært i den heldige situasjonen at vi har unngått ghetto-lignende områder. Altså tross alt. Det finnes ingen bydel i Oslo, en by som har flere innvandrere i prosentandel enn både Stockholm og København. Det finnes ingen bydel med innvandrerflertall. Det finnes noen delbydeler som har stor andel innvandrere, men stort sett så kjennetegnes den norske modellen av en mye større grad av mangfold i boligmasse, i befolkningssammensetning, selv i de innvandretette områdene i Groruddalen, i Drammen og i sørlige delen av Oslo. Men hva kan vi forvente oss her? Og det jeg tror vi vil se konsekvensene av, som jeg også skal komme litt tilbake når jeg skal snakke om idrett, er rett og slett at byen vil bli mer segregert. Vi ser tendensene allerede, at selv om Oslo ikke har noen ghettoer, så øker andelen med innvandrerbakgrunn stort i deler av Groruddalen og deler av Søndre Nordstrand primært. Og spørsmålet er rett og slett hvordan framtidens by vil se ut. Jeg har ikke noe godt svar på det, men det jeg kan si er at jeg tror vi vil få et mye klarere skille mellom områder som består av marginaliserte grupper av folk som lever på norske velferdsstatens regning, både innvandrere og andre, på den ene siden, der man vil ha etter hvert kanskje en politimakt som ikke bryr seg like mye som de gjør i dag, som man skal ikke lenger enn til deler av Europa, og spesielt USA, før man ser det her, og områder der byens lovlydige borgere ferdes, og der man ikke ønsker at man skal rett og slett bli utsatt for barneran og sånne ting. For en interessant ting i Norge er jo rett og slett det at jeg har skrevet en del om det. For en forstadsamerikaner så er det helt utenkelig at det kommer noen gangstere fra East LA og stormer festen eller raner dem i Beverly Hills. Altså, det ville aldri skjedd, og noe av grunnen til det er at i USA så er det så enormt store skiller, altså de er nærmest fysisk separert fra hverandre, de kan ikke få det til. Mens i Norge, helt annen situasjon. Og på mange måter så har jeg litt polemisk sagt at når deres barn blir ranet av en gjeng med somalere på Majorstuen, så er det et uttrykk for en slags norsk integrasjon, og ikke det motsatte. Den dagen vi skal være virkelig bekymret er når disse somalierne slutter å rane oss. Men jeg tror at det er en dag som vil komme før man andre. Men jeg sier det, jeg har blitt ranet av mange av selv, men jeg liker jo ikke det. Jeg liker litt som deres barn. Men det viser igjen en by og et land som følge av dette bildet, da, at kriminaliteten både altså at kriminaliteten blir grovere og at innvandrere er overrepresentert, så tror jeg at det vil manifestere seg fysisk i hvordan byen blir på sikt. Vi kan mislike det eller ikke, men jeg tror det er den åpenbare sannhet. Så skal jeg si noen ord om det tema som jeg kanskje har snakket mest om i forbindelse med boklanseringen, som er om fotball. Og det er både tema som er veldig oppløftende, hvis man ser på det med flerkulturelle øyne, og ganske problematiske. Jeg har, for å begynne med det oppløftende, så har jeg sett en del på spillere med minoritetsbakgrunn. For igjen så vil jeg understreke at for de av oss som spilte fotball i Oslo på begynnelsen av 90-tallet, da fantes det veldig få innvandrere i norsk toppfotball, men vi så at noe var i gjære under. Vi så Hassan El Fakiri på Lyn, vi så Christer George, Pamodou Ka, Daniel Bråten, Moa, alle disse gutta på Skeid. Og for å si det sånn, innvandrere